Da skal vi lage en 90-tallsrett. Og 90-tallet, det var da artig tid med mat, fordi at da kunne vi gjøre alt vi ville. Det var helt vilt egentlig, alt vi gjorde. Det som vi skal kombinere det med, det er hvordan vi tenker I dag, men samtidig litt sånn teknisk skal vi legge opp det fra 90-tallet. Det, vi har valgt å bruke råvarer, jeg vet det, og det jo lokalmat. Det veldig trendy I dag, det gjorde vi ikke så mye på 90-tallet. Sjøkreps, de fra Sirskjell på Frøya. Og så har vi bakt potet som vi har grillet. Og så skal vi lage en sunn saus med tomater og paprika og fritert spinat. Alt var fritert oppå toppen på maten på 90-tallet. Og da gjør vi det sånn at vi starter med å legge poteten nederst. Og så skal vi bygge et tårn. Og I 97 så var jo Trondheim 1000 år. Og da jobbet jeg på kontoret bare og spiste, og da laget vi en rett som vi kalte for Olav Tryggvason, for alt skulle bygges I tårn. Og da ser vi at vi har lagt en sokkel først med poteten, legger vi kveta oppå, og så legger vi fritten på toppen. På 90-tallet så bygde vi tårn som var enda høyere enn dette. Men jeg har moderert meg, jeg har vært litt mer gammelkall med årene, så jeg har moderert meg litt. Og valgt på en måte å lage en rett som har en mellomting, men vi kaller den fortsatt Olav Tryggvason, og vi hedrer 1997. Og ikke minst, vi skal være litt patriotisk når vi holder på. Og en god sunn saus rundt, den inspirert av pesto. Pesto gjorde vi med alt på 90-tallet. Mens den gode sunne sausen her laget på tomat og paprika. Den legger vi rundt. Og så var det jo lov å søle litt på tallerkenkanten på 90-tallet. Så det kan vi gjerne gjøre. Det som viktig når du legger opp, det at du ikke legger på for mye, sånn at det blir alt for hardt å se på. Nå det lekkert, det litt balanse I det. Velbekomme.